Hei, sånn YouTube. Kim Strandvik her, og Kim Engebakken der. I dag så jeg hos Kim I Oslo. I går så var vi på Fylla. Vi driver og lager en sinnssykt rå video. Fakta-videoen jeg har snakket om tidligere. Den jobber vi hardt med. Gleder dere. Eller hva, Kim? Jo, jeg tror det noe gøy til. Det vi har gjort nå å sjekke ut av vinduet til Kim, ned mot Karl Johan. Da gikk det en skokk med mennesker. Med turban. Så jeg tror det den internasjonale turbandagen eller et eller annet sånt I dag. Ikke visste jeg at den dagen fantes, men... Nei, det sant. Men poenget jo at vi har nå bestemt oss for å skape sånn turban på et vis. Yes. Because why not? Hvor vanskelig kan det være å få tak I turban? Det turban overalt. Kim og Kim skal til speakershuppa få seg turban. Det blir gøy. Thanks. Cool. Nice. Thanks. Thank you so much. Har du penger eller? Fan, sorry. Vi satt akkurat og så på sånne skremmevideoer på YouTube. Men så går vi på Bianca, så skvetter du! Hashtag Osloleif. Og som du ser så det sjukt mye folk I Oslo I dag. Det jo alltid mye folk I byen. Det så sykt. Det forholdsvis vanlig, men det litt ekstra nå. Ja, det litt ekstra nå. Sikkert noen feminist opplegg. Are you triggered? Den norske turbandag. Det verste at vi kødda med det. Det beste han som kjører varer. Du sjekker noe musikk da. Ja, det må vi gjøre. That's the word for today. That's sick. That's sick, man. Da tror jeg vi har ombestemt oss på å skaffe oss tilvann. Det begynner køen ikke der borte, men begynner der bak teltet ved den statuen der. Ja, som du så. Bare stå ikke kø et par timer, så får du en gratis. Ja, for timer, det har ikke jeg tid til, altså. Så beklager om at du skuffer dere. Ikke noen turban på oss. Det ikke fullt før det renner over. Det ikke fullt før det renner over, sier. Men nå raser jo akkurat ikke over lenger, eller? Da går det fint, da. Scrape top. Hva skjer her, da? My name is Wojtek. I own big building right there in Oslo Centrum. Yes. Take a look. Very nice. 4 bedroom plus 2 bathroom with vodka. 45 bedrooms actually. No living room. Just bedroom. It's beautiful, yes. I Polish. Look at my building. Da vi gått ut av speakershuppa fordi det var alt for mye mennesker der, pluss at det var 3 timer lang kø for å få tak I et sånt turban. Og det ga vi ikke, så derfor skal vi finne på noe annet. Da vi straks inne hos Kim igjen, etter en liten runde. Kan du ikke vise koden din, for da får du da bli stalka. Ja, da kommer alle og bare ta meg. Men da må jeg nesten stikke, Kim. Ja. Hei. Nei, det skal du ikke. Jo, jeg må stikke, så jeg rekker toget, så jeg kommer hjem. Nå gi en klem. Et kyss, da. Der, ja. Men da stikker jeg, Kim. Ja.
Ja da, da ses vi. Vi ses en annen dag. God tur. Takk. Over fjellet. Ah, fuck. Nå har jeg 4 minutter til å komme meg til Oslo S på. Shit. På heisen så stopper akkurat det første. Så må løpe ned derpå. Fikk ikke der. Da jeg veldig sliten for jeg har løpt. Sorry for tung pust. Når jeg på Oslo S, så det 2 minutter til toget mitt kommer. Men det går veldig bra, fordi jeg her alt. Sånn, da var jeg på Gardermoen, og da så ble jeg med å slappe av, fordi jeg finnesjuk. Men tusen hjertelig takk for at du så på videoen min. Trykk gjerne tommel opp hvis du likte denne vloggen. Skriv gjerne en kommentar i kommentarfeltet hva du syns om vloggen. Hvis du ikke har trykket abonnert enda, trykk gjerne abonner. Setter jeg så stor pris på. Da ses vi bare i neste video. Ha det!